Ukens dugnadsleder lektor ved Høgskolen I Kristiania. Den entusiastiske samfunnsdebattanten Elin Ørjasæter. Ja, Frank. Ja. Du klar for dugnad? Alltid klar for dugnad. Håper Linja motivert også. Hun I hvert fall alltid veldig sprudlende. Ja, hun veldig, hun positiv og glad. Jeg litt usikker på liksom, hvor flink hun til å ta I et tak. Ja, det sant. Hysj, der kommer hun. Hei, hallo! Hei! Takk for sist! Takk for sist! Hei! Hallo! Jeg kos deg! Ja, vi der allerede, ja. Du ser litt kald ut, Elin. Ja, det ikke kaldt. Så. Men hengsler? Der, nå begynner det å ligne på noe som ligner på hengsler. Vernebrillen på plass, ja. Nei, vet du hva? Plutselig føler jeg at jeg ikke vet hva en skapningskjell for noe. Nå skal vi til Elin. Ok. Og spørsmålet hva slags oppdrag det vi tror hun har for oss? Radonsperre det første som slår meg I huet, faktisk. Ok. Ja. Det en komplisert affære, da. Det det. Henger du med nå, Linje, eller? Nei, jeg vet ikke. Jeg later som at jeg vet hva det Det en giftig gass som ikke lukter. Radon kommer fra gassen radium. Gjester meg. Det gassen til radium? Ja. Nei, det det ikke. Ja. Velkommen til soverommet. Takk. Ja. Og så ser dere her da. Det mangler rett og slett dører. Skapdører, ja. Ja. Skapdører. Ja. Heng opp tre skapdører. Det blir for enkelt. Du kan ikke imitere sånne praktikere som hjemme og gjøre noe sånt nå. Det blir som at Hellstrøm skal steke tre grillpulser. Jon, leder arbeidet. Nei, du leder. Nei, jeg leder. Da må jeg kunne delegere ledelsen. Jon supergod på plan og struktur og oversikt. Du liksom musklene. Og Frank jo et arbeidsjern. Han tenker ikke så mye, men han har masse energi. Og vi setter oss på senga og prater litt mens dere jobber. Nei, det... du sikker? I disse tider, vi I 2019, Elin. Vi I 2020. Dette mitt hjem, og her det jeg som bestemmer. Og her gjør gutta den jobben de har ment kom hit til verden for å gjøre. Bare ikke... Nei! Det var du. Det du som har hisset han opp til å gjøre dette. Det som en blind mann I en Ferrari med gassen I bånd. I tettbebygd strøk. Så kan du ta skru inn de... Skru ned der oppe, da. Med den. Men du lønner seg å sette den drillen I. Vent, hør hva jeg sier. Ta bare så vidt pekefingeren din. Pekefingeren? Ja. Skal jeg ta? Nei. Det utrolig at en sånn dame med så mye kunnskap så lite praktisk. Men nå skal Elin skal skru på en hengsel her med drillen. Her, ja. Her. Men her den jo skrudd på. Ja, men det her. Hæ? Åja, det var den! Å, fader! Sånn, ja. Se der! Du jo kjempeflink, Elin. Nå begynner jeg å få litt sånn der... Nei, jeg liker den der drillen, eller hva man skal kalle det. Du så jo hva som skjedde med deg. Du mot likstilling, men en gang du fikk kontroll på den drillen, du ble jo helt... Du ble yr! Du så flink! Alle kvinner vet at skal du få noe gjort, så må du rose mannen så han gjør det. Ja, eller han I hvert fall ivrig da. Han ikke nødvendigvis flink. Du kan ikke si det I forkant når du ikke vet om det han har lykkes. Kanskje han faktisk har gjort vondt verre. Du har ødelagt noe. Flink som pøler. Du så flink, Frank! Så flink du Jon nesten litt sånn Asperger noen ganger. Jeg liksom helt blind for at jeg faktisk litt sånn sosialt lim, da. Å være litt hyggelig. Jeg bare dødsfornøyd, Frank. Vær så snill og ikke gjør mer. Du Sier du det til en som kjempeflink? Jeg har en polsk snekker som kanskje hadde gjort dette veldig mye raskere og bedre. Men vi hadde jo gøy, da. Du gøyere enn en polsk snekker, Frank. Men hva problemet da, hvis han får skuffen inn igjen? Nei, det at vi får ikke noe hengsel nederst. Ja, men det har vi jo ikke fått på noen av dem. Det jo ikke noe problem. At vi ikke får på den nederste hengselen, det fører jo til at skapdørene blir litt blaffrøtte. Helt ærlig.
Jeg angrer på hele dørprosjektet. Nei, men vet du hva? Det ikke noe ordentlig å ha dør på garderoben. Nei, jeg synes du skal skrive den igjen, Andre. Jeg håper aldri de kommer hit mer, og så ser at jeg har skrudd av de skapene igjen. Bra! Kjempefint! Nå går vi og koser oss litt. Ja. Folkens, dette her, dere må faktisk gå tilbake på skolebenken. For også, å ikke sette på den siste hengselen helt nederst på skapdørene, det er rett og slett en stryk. Det var nesten som hun fikk terningkast 6, men det ble da terningkast 5. Dette var ikke sånn jeg mener en dugnad skal være. Terningkast 2. Nå har vi brukt halve dagen på å sette opp de dørene. Og du finner ut at du ikke har lyst på de dørene likevel. Så sier det det meste. Så nei, der ikke noe tvil. Det blir en svak, svak ener. Dette betyr at Elin ender opp med en svak, svak 8 totalt og står likt med Linni. Neste uke er Jon, dugnadsleder. Ikke feire. Vi feirer ikke hver skrue.